Fotball. Hva er meningen med fotball egentlig? Det er å vinne, er det ikke det? Men det er ikke alltid et lag vinner, ikke sant? Men uansett hva det laget gjør, så fra starten til slutt, så har alle intensjonen eller hensikt med å vinne, ikke sant? Så alle gjør en innsats, keeper gjør en innsats, forsvarer gjør en innsats, spiss gjør en innsats, til og med dommer også gjør en innsats, ikke sant? Og alle vil få til noe. Og det er noe av det faktisk dere, kjære ungdommen, de kan lære å få til det samme i livet. At hvis vi gjør en innsats i hva enn vi gjør, så vil vi få resultater. Ikke sant? En innsats som gjøres i livet, man kommer til å få noe. Så derfor vil jeg oppmuntre dere. Vær en bra elev. Gjør det bra på skolen. Og som når vi spiller fotball, vi er fokuserte. Man er konsentrert. Det samme trengs faktisk i livet. Det er mange ting som kan dra oss høyre og venstre, som kan friste oss. For eksempel, noen kan si til deg, kom, jeg har noen vet, blader. Det er ikke de bladene der. Men dere forstår hva jeg mener, ikke sant? Dere forstår hva jeg mener, eller? Ja, alle forstår, ikke sant? Ok. Jeg har noen blader til deg som gjør deg høy, ikke sant? Får deg opp i himmelen. Ikke sant? Pass på, det der er ikke bra. Det er ikke bra. Andre sier, dette her, vet du, de bladene her, det er som fett, som flos, laks. Så når du trenger å gå på jobb og jobbe på Kiwi og jobbe på barnehage, ikke sant? En hel dag. Kom her, på 10 minutter, du har en feit lomme, bro. Det der er ikke bra, fordi det er kanskje noe som ser en smule nærmere til suksess, men etterpå det kommer problemer, det kommer masse problemer. Dere er fortsatt unge. Når jeg var ung, så drømte jeg om å bli noe stort. De av dere som kjenner meg, dere vet at jeg er leder for en organisasjon som heter IslamNet. De av dere som følger med, har fått med dere at vi har kjøpt en bygning til 63,5 millioner kroner. Hva har vært for? For oss å etablere et samfunnshus, et aktivitetssenter for dere unge her i Groruddalen. Et sted hvor dere kan komme og trene. Et sted hvor dere kan komme og ha det gøy. Et senter for ungdommen i Groruddalen. Jeg kunne aldri forestille meg noensinne at vi ville kunne klare å oppnå en så stor oppnåelse. Så det jeg har lært, et lite budskap jeg vil formidle til dere. Tro på dere selv. Hvis du tror at du kan oppnå noe i livet ditt, så kan du oppnå det i livet ditt. Hvis du mister selvtilliten din, så vil du aldri oppnå noe som helst. Så de folka som er rundt deg, som sier til deg, nei, det klarer du ikke. Ignorer de menneskene. Men de folka som motiverer deg, inspirerer deg, er gode forbilder for deg, vær rundt de folka. Hvis du vil bli lege, advokat, ingeniør, hvis du vil bli den beste fotballspilleren i verden, så tro på deg selv at du kan bli det. For hvis du tror på deg selv, og du jobber hardt for det, så vil Allah subhanahu wa ta'ala gjøre det mulig for deg å bli det. Og hvis du ikke når skyene som du drømmer om, så vil du i hvert fall nå veldig, veldig høyt. Men hvis du ikke tror på deg selv, og du ikke faktisk satser alt på å bli det du vil bli, så kommer du til å feile. Husk det ene budskapet. Tro på deg selv. Bli den beste av de beste. For du kan klare det hvis du tror på deg selv. Stemme? Allahu Akbar! Klar til semifinale? Nei! Den som vinner får sponsa en tur til England for å se en fotballkamp. Hei!